Jeg bruker den titlen fordi jeg har fått kjeft av bransjen når jeg har sagt at de konservative. Og grunnen til at jeg mener at man ikke konservativ lenger fordi at det skjer så mye hos enkelte selskaper, særlig spesielt innenfor det som tematikken i dag, da, digitalisering og måten man tenker på. Og så fikk jeg altså kjeftene for det at en ting når man snakker om å være tradisjonelle, så handler det ikke bare om innovasjon handler ikke bare om teknologi, det handler også om innovasjon på andre områder, og der har i hvert fall norske sektoren vært langt fremme lenge. Så det å si at den så tradisjonell, det kan du grunnen til at jeg sier det, det ene at den ikke så tradisjonell lenger, sånn, det har vi jo lært mye om i dag også, men det andre at man får jo spark på leggen, får kjeft, hvis jeg sier det, så da må vi skape litt, få bransjen til å tenke enda raskere. Du påpekte også at digitalisering, det må skje fra toppen, altså det hele kjeden må involveres. Hvor viktig det? Ja, det utrolig viktig. Ikke nødvendigvis at topplederen sier «Hei, vi skal digitaliseres, for jeg har hørt at det kult», men han må tro på det, og han må kan klare å styre det gjennom organisasjonen. Det vanskelig hvis han ikke har organisasjonen med seg, men det enda vanskeligere for organisasjonen å gjøre det uten å ha topplederne med seg. Og det jeg ofte ser jo typiske eksempler som også ble nevnt i dag, at du har noen som har vært på et seminar eller lest noen artikler, at vi skal digitalisere oss, og så sier de du er ansvarlig for digitaliseringen, til en, kanskje typisk en COO eller noe, og så blir det egentlig bare IT dratt inn, og det de som skal gjøre jobben, og da skjer det ikke så mye. Da blir det litt sånn, digitalisering blir nesten som et motorord, og det går igjen sånn. Ja, jeg tror jeg tror det er mange som ikke helt forstår at, liksom, hva det innebærer, da. Og at det da kan bli et motorord, men det jeg vil si at Norge og de fleste av disse selskapene jeg snakker med, så har vi kommet mye lenger enn det, så det er ikke veldig ofte, men jeg har hatt noen samtaler med frustrerte folk i bedrifter som ønsker å få til mer, men ikke har topplederne med seg. Det var da ditt beste råd for å få digitaliseringen nedpå, sånn at hele kjeden kan være med? Det egentlig å begynne med noe ikke så stort, og se på liksom, noe som kan virkelig være nyttig for bedriften, hva som skaper verdi for selve bedriften, men ikke trengs så veldig mye for å komme i gang med. Og det kan være, altså når vi snakker om skytjenester, så kan det være mye man kan gjøre med den dataen man har tilgjengelig, og gjøre analyser på det og se og skape verdi, sånn som den som han fra Norwegian Hull Club viste. Så viste jo han en bra visuell oversikt på data, og det, bare det å ha det kan gi mye. Og det trenger ikke å være så vanskelig å få tak i dataene. Så det handler om å begynne forsiktig? Begynne forsiktig, begynne med skjønne sin egen bedrift og hva som er interessant og verdiskapende. Men også tenke litt utenfor boksen. Det er ikke bare å liksom løse de små problemene man har.